Mitt spørsmål går til kunnskapsministeren. Brennpunkt i går ble en ny påminnelse om at skolen svikter mange av de elevene som trenger det mest. Det er etter Høyres mening uakseptabelt at det pyntes på karakterer fremfor å gripe fatt i alvorlige lese- og skrivevansker. Kunnskapsministeren har gjentatte ganger understreket at det alle synes å være enige om, at læreren er nøkkelen til mer læring i skolen. En god lærer er en god pedagog, men han eller hun er også grunnleggende engasjert og dyktig i faget sitt. Som Inge Lønning sa det, ingen er så god pedagog at han er i stand til å lære andre noe han ikke kan selv. 1 av 4 realfagslærere med fordypning i videregående skole går av med pensjon i løpet av 5 år. Fra 1998 til i dag har elevtallet i den videregående skolen steget med om lag 30 000 elever. I samme 12-årsperiode har antall lærere med fordypning i realfag stått på stedet hvil. I klartekst betyr det at dagens regjering styrer mot en alvorlig krise i realfagene i den videregående skolen. Vi har for få lærere, og vi kommer til å få for få lærere med fordypning mastergrad. I Halvorsens realfagstrategi, Realfag for fremtiden, er den alvorlige situasjonen omtalt. Men problemet er at det stopper med omtalen. Faktum er at strategien er blottet for måltall for rekruttering når det kommer til lærere i realfag i videregående skole. Jeg legger til grunn at statsråden mener det er alvorlig at 25% av realfagslærerne med fordypning i sitt fagområde forsvinner fra den videregående skolen i løpet av 5 år. Men spørsmålet mitt er da, hva slags strakstiltak vil statsråden og regjeringen sette i verk for å motvirke den alvorlige lærerkrisen i realfag som nå er under oppseiling? Statsråd Kristin Halvorsen. Her er det jo satt i gang strakstiltak for lenge siden, holdt jeg på å si. Dette er et systematisk arbeid som vi ikke kan tro at kan løses i løpet av veldig kort tid. Men nettopp derfor er det jo viktig at vi nå systematisk har lagt vekt på å få rekruttert flere realfagslærere til skolen. Og det starter egentlig ikke der. Det starter med å øke interessen for realfag helt fra skoletida. Derfor har vi jo nå både økt innsatsen i grunnskolen, i ungdomsskolen, i videregående opplæring. Man får ekstra poeng for å velge realfag i videregående opplæring. Og man ønsker å sørge for at man får bedre rekruttering til realfag i universitetene. Og det er ekstremt viktig, det er helt riktig. Det er også viktig at mange av de realfagslærerne som nå kanskje går og lurer på om de har lyst til å gå av på AFP, at de tenker seg om en gang til, for mange av dem kommer til å trenge videre fremover. Men her er det et systematisk arbeid som gjelder, og ikke noe hokus pokus og strakstiltak, men systematisk jobbing. I tillegg vil jeg jo gjerne si at vi har videre opplæringsopplegg som har vært tema mellom representanten Aspaker og meg tidligere i Stortinget, fordi vi har en utfordring i forhold til at en del av de plassene ikke er benyttet, og vi jobber nå for å se hvordan vi kan sørge for at lærere tar ekstra studiepoeng i bl.a. matematikk gjennom videreutdanning. Aspaker til oppfølging. Ja, det eneste som jeg mener er systematisk når det kommer til tiltak her, det er systematikken i at regjeringspartiene har stemt ned gode forslag fra Høyre i denne salen om å få mer fart på etter- og videreutdanningen. Poenget er, og faktum er, at hundrevis av plasser på videreutdanning for lærere står tom kommende høst. Hver eneste plass burde vært fylt. Problemet er at de seniortiltakene Høyre foreslår overfor realfagslærere er blitt nedstemt av regjeringspartiene. Fra TIMSS-undersøkelser vet vi at elevene med størst fordypning i matematikk har lavere prestasjoner i dag enn de burde ha hatt. Samtidig sier regjeringen i strategiplanen for realfagene at det skal satses på ny fornybar energi og andre teknologiske næringer som krever mer realfag enn noensinne. Så jeg etterlyser igjen, hva er strakstiltakene, ikke de lange planene, for lærerne forsvinner de neste 5 årene? Statsråd Halvorsen. Men det er jo utrolig viktig at man klarer å holde en linje i forhold til å satse på realfag over tid, og det er nettopp det vi har gjort. Fordi vi kan ikke regne med at et lite stunt en høst er det som redder oss i forhold til å rekruttere dyktige folk til å være realfagslærere.
Nå har vi mange muligheter i tillegg til de som jeg var inne på i mitt første svar. For eksempel har vi Lektor 2-ordning, som gjør at det er mulig for de som har universitetsutdanning, men som ikke har pedagogisk tilleggsutdanning, til å komme inn i videregående skole og delta i undervisningen der. Vi har andre muligheter for å hospitere i forhold til folk som har for eksempel ingeniørutdanning for å få til dette. Men det er en systematisk arbeid over tid med understreking av hvor viktig realfag er, hvor viktig matematikk og regnekunnskaper er, hele veien oppover, som er det som kan hjelpe oss varig og solid. Det er ikke små innfall nå da.